heter Tine Monsen, er husbloggeren til Samvika Storsenter, og nå skal jeg vise dere noen av mine favoritter for høsten. Kom, bli med! Dette er en av mine store favoritter for høsten. Den er oversized, men med et veldig kul snitt, og det er som å ta på seg en varm sovepose. Woolland er nytt favorittmerke, 100% merinoull, klør ikke og er supert for kidsa. Jeg elsker å dekke bord, og her på andre etasje finner du alt du trenger til borddekkingen av servise og fine servietter. Mitt siste tips er å sjekke ut nyheten hos Fredrik og Louisa. Eget parfymerom der du kan finne din duftgarderobe.